Hei kjære venner og hjertelig velkommen til Fin Fredag. I dag så har vi så kule gjester at jeg tenkte at siden de var så kule, så måtte de få lov til å komme ut av et skap. Ta godt imot stjerne fra Krem Nasjonal, nemlig Magnus og Signe! Ja. Det veldig hyggelig å ha dere her, men jeg trodde at vi var enige om at den gangen her når dere skal komme hit på besøk, så skulle det være ordentlig.